Jan Boklöv, som lå så godt an etter første omgang på mandag, men som ikke fikk det til i annen topp. Var litt ivrig, hadde ikke luft over kuren, og så endte det slik det gjorde. Og her hopper han, slik han har gjort det mange ganger på trening, slik han har gjort det i mange konkurranser denne sesongen. Ja, var det 117 meter, er det det jeg ser de viser der nede? Ja. 117 meter, ja. Og svensken gir 17,5, finnen 17,5, østerrikeren 17, nordmann 17 og polakken 16,5. 114,5 poeng og 582,5 totalt. Men da ligger altså svenskene...